En ny samtale i vår podcastserie Misjon Vestlandet. Akkurat nå er vi på kontrolldagen i regi av PwC. En dag fullspekt med flinke folk og gode tema. Mitt navn er Torbjørn Topsvik, og med meg i studio så har jeg Øyvind Mostad, direktør for Business Controlling i G2 Ocean. Velkommen. Takk for det. Og Frank Leftdal, han er ansvarlig for kontrollerkonseptet i PwC. Velkommen du også. Takk skal du ha. Vi kommer tilbake til kontrollerkonseptet, men jeg tror vi må begynne med deg, Øyvind Mostad. Du har nå stått på scenen, du har snakket om hvordan man bygger opp kontrollerfunksjonen i nytt selskap. Mm. Men før vi begynner på det, hvem er du? Hvis lytterne, de som ikke kjenner deg, hvem er du? Kort fortalt, så er vi da direktør for Business Controlling i G2 Ocean AS, nystartet selskap forholdsvis, startet 1. mai 2017. Tidligere så har jeg jobbet i Doff, Subsea, begynte der i 2011, og har kun jobbet med kontroll i hele veien. For meg måste det också ett fantastiskt saxofonist. Är du släkt med saxofonisten måste också? Nej, det är nog inte väldigt få sig egentligen. Det måste han på Västland. Ja, det kommer inte från Mossad, det kommer från Tyskland. Ja, från Tyskland. Ja. Ja. Fram till då? Vem är du? Ja, jag har jobbat 4 år i PwC. Tidligere så har jeg vært regionsdirektør for Amesto og har jobbet mange år som CFO. Gift, snart 2 barn, opprinnelig fra Nordfjord, men har nå bodd 10 år i Bergen. Så det nærmer seg fødselmann? Det er det. Øyvind, det er også en del som ikke vet hva G2 Ocean er for, eller Go to Ocean, det er noen du bruker ulike begreper. Hva er det så for? Ja, først understreker jeg ikke Go to Ocean, G2. Det står for Gearwork og Kringstad, som er eieren bak Go to Ocean. Det er et poolselskap, det vil si at det er 2 eiere, Gearwork og Kringstad, som har startet dette joint venture sammen, der man setter ressursene sine tilgjengelig for å ha en felles utnyttelse av hvordan man skal drifte på best mulig måte. Og du har fått oppgaven med å bygge opp kontrollerfunksjonen i dette nye selskapet, og det har du snakket om litt senere i dag. Ja. Hvis du tar 35 nå, hva er de viktigste erfaringene? Hva har du gjort, og hva har du spesielle tabber du tenker du skulle unngått? Ja, de viktigste erfaringene er å alltid starte med de laveste byggeklossene. Det å starte med struktur, begynne helt nederst, og kontroll på hvordan man strukturerer data, og hva som ligger bak de dataene. Da tenker jeg på for eksempel en avdeling, som er en struktur i finansmodellen, så må man ha helt klart for seg, ikke bare hvilke avdelinger man har, men hvem som jobber i avdelingene, hvem som er ansvarlig for hver avdeling, og egentlig sånn som veldig mange tar helt for gitt. Men i et nystartet selskap, der eierne ikke hadde lov å snakke med hverandre i forkant på grunn av konkurranserettelige regler, så var veldig mye av dette ikke på plass. Da kommer din rolle veldig inn. Du snakket jo også om ansvarliggjøring av resultatet. Altså, ja. Det er en businessfunksjon. Mange tenker bare på sånne kontrollerfunksjoner, men kontrollerfunksjonen er også litt mye businessfunksjon. Ja, vi ønsker jo å bidra til verdiskapning, og da måtte vi prøve å tenke hvordan vi kan gjøre det på best mulig måte, og da er det jo rett og slett å først få helt klart hvem er ansvarlig for de ulike resultatene som skapes, og hvordan kan vi holde de ansvarlige og gi de den beslutningsstøtten som de trenger for å ta de rette valgene når de da er definert som ansvarlige. Frank, du lever jo å være ute og hjelpe ulike kunder med disse tingene, men jeg er helt sikker på at også du har lært noe av dette i dag. Hva sitter du mest igjen med? Ja, absolutt. Og det som Øyvind begynte med og sa egentlig gjennom hele sin presentasjon, det er at det er enkle ting som er innlysende at vi skal gjøre, men det han klarer å presentere og har gjort, det er jo faktisk å gjennomføre de enkle tingene. Og det er ikke alle som klarer. Og det er en av de viktige tingene som han gjennomfører. Han bygger grunnbjelken på alle transaksjoner, sånn at vi kan bygge med rapportering, kontrolling, analyse,
prediktering videre. Det får han til. Men det var noe som et begrep som jeg ikke skjønte nemlig, for det engasjement går an da. Altså, jeg, for meg som ikke er kontroller, så tenker jeg, er det mulig for engasjement rundt det å være kontroller? Nei, det er ikke alle. Vi er like engasjert av tall, så det er vi jo. Vi er kanskje litt miljøskadet, men jeg tror det som er viktig når du skal bygge det engasjementet, det er jo å få kommunisert ut hva er det vi egentlig ønsker opp. Hva er formålet med at du skal dras gjennom alle disse reviewene og rapportene en gang i måneden? For det at hvis de ikke forstår hvorfor de sitter der, og de presenterer disse tallene for dem, så klarer man ikke å skape det engasjementet. Så det vi gjorde der var at vi har drevet veldig mye lobbyvirksomhet i forkant, der vi på en måte hadde med folk fra hele organisasjonen, i shipping så er det gjerne da operasjon og chartering, sånn at man, de var felles med på å skape forståelsen selv hvorfor de trengte disse rapportene, hvorfor de trengte at vi bygde denne strukturen. Jeg synes dere har hatt veldig sterkt fokus på de rette oppgavene. Det håper jeg at vi har hatt. Men det er selvfølgelig i ettertid ting vi kunne fokusert mer på også. Ja. Og det er jo en av de tingene som vi har lykkes med så langt, at de, man snakker jo ofte om forankring. Og han har tatt med seg de som er ansvarlige med å diskutere hvordan dette skal presenteres, forankret, sånn at de blir ansvarlige og er med på å ha noe med dette å gjøre. Og da er det mye spennende også å følge opp dette, for de skjønner hva det er for noe. Så det er spennende å følge utviklingen videre, altså. Absolutt. Men det betyr at det må være en ganske god struktur på dette. Og det er jo hjertet deres nærmeste, det tror jeg. Ja, struktur er på en måte grunnstein i hele modell for å kunne drive business-kontrollen. Vi innleder litt også med dette som er kontrollerkonseptet, Frank. For de som ikke vet hva det er, fortell bare kjapt. Hva er kontrollerkonseptet til øvelse? Ja, det kan jeg fortelle litt. Vi så det for noen år tilbake at kontrolleren, CFO, økonomilederne, den har ikke en felles arena som, der de kan møtes og diskutere og mingle, drive kompetansebygging. Derfor ønsket vi å drive et kontrollerkonsept som baserer seg på rett og slett mye mingling, mye kompetansebygging. Der har vi i dag kontrollerdagen, arrangerer vi i dag på tredje året på rad. Med 120 stykker i dag, det er fantastisk. Vi har kontrollerkvelden, det skjer i september. Det er litt mer sånn intimt sosialt. Og så kjører vi en kontrollerskole, der vi har kurs og moduler som da en kontroller kan være med på det som måtte passe den enkelte kontroller. Og så har vi det siste som er kontroller for en dag, som er litt på studenter. Hva er en kontroller for noe? Sånn at vi får kontroller i fremtiden også. Riktig. Da må jeg bare få lov å skryte av PwC og Frank, for dette er noe som jeg tenkte på når jeg begynte å jobbe som kontroller i 2011. Og flere har spurt meg, hva er det du egentlig jobber med? Det er veldig mange som jobber som kontrollere, men det er veldig lite definert rundt det. Det er veldig lite, vært veldig lite plattformer å møte arena for kontrollere og fagseminarer sånn som vi har i dag. Det er helt fantastisk, så det har jeg gjort. Det er godt å høre. Det betyr det er grunnen til at det er fullt hus her i dag. Også takket være at det er veldig mange gode foredragsholdere. Så tusen takk, Evin Mostad, som er da direktør for Business Controlling i G2Ocean. Og vår egen Frank Lefdal, som er ansvarlig for kontrollerkonseptet i PwC.